De siste dagene har mildværet slått til om dagen. Og dette har frøst om natten, noe som har ført til et svært glatt føre. Magnus Skogedal er bekymret. Ja, det kan jo være farlig for noen som er dårlig til beins. Jeg er heldigvis litt ung ennå, så det går greit for meg, men